takk for at jeg får gå på skolen. Og at jeg får gå til skolen. Nå har bilen stoppet helt, så da kan jeg gå over veien. Takk til dere som gjør at jeg tør å gå til skolen. Takk til dere voksne som følger oss. Takk til dere som er gode rollemodeller. Takk til alle som bryr seg og bidrar til trygge skoleveier. Takk. Hilsen Trygg Trafikk.